alle oss kommunene håper jo på profilering gjennom der Gauldalstunet, da, både få presentert lokal mat og likens og et samlingspunkt I byen da. Ja, fantastisk fin plass da. Ja, du verden, her tror jeg det kommer til å bli populært å møte oss når de får på plass alle de laboene og det anlegget som planta. Nå var det jo veldig mye snakk om at kommunene skal gjøre en innsats for å skape VM-entusiasme I egen kommune. Ordføreren ute I en ordførerdugnad for det. Hvordan går det I Rennebu? Jo, en prøver jo å motivere og inspirere til en del VM-løyper og sånt som oss har lokalt. Og, men jeg håper på at det skal bli kanskje enda mer utover vinteren her da, frem mot VM-arrangementet.